어디였어? 네, 잠깐만. 오늘 너를 뭐 봐라? 잠어. 배고라서. 내가 이거 눈에 있나? 그치, 약간 너 오빠를 안 보네? 야, 뭘 잠어. 어스캠프는 다 뭐래, 히치, 널볼에 너의. 기억도 삼은. 쉬, 말. 아, 알지. 아, 거미끼리 예쁘다면 너. 이제 여기 가면 네 vill inte för att inte jag vill ta emot medicin. För att jag vill vara frisk. Vem är det som säger det? Eller de säger det inte, men de vet det. Du måste ta emot medicinen för att få något annat. Ja. Detta är helt förfärligt. Men nu går vi in då. Ja. Så kan vi sitta och prata där inne. Da går vi inn. Ja, takk skal du ha. Det er litt vanskelig å gå opp og til. Ja, da, men det går bra det. Det ser jo koselig ut utenfor her da. Ja, jeg har prøvd å gjøre det koselig i hvert fall, men du ser jo taket som det er. Det lekker jo gjennom taket her. Ja, se her, ja. Se her. Ja, her kan du jo se. Det er det lekker gjennom taket. Nei, jo nei. Det er åpner i gulvet. Rekker i veggene som gjør at, og vinduene som gjør at det ikke ble varmt nok. Så det er mye jeg måtte fikse på her. Selv om det ser fin ut. Så. Her er det mye. Er det ikke så veldig? Vi får prate mer når vi kommer inn. Ja, vær så god. Bare kom inn. Så her er det sånn, sånn har du det altså. Hvor stor er denne hytta her egentlig? Det er jo mine møbler og sånn. Nei, hvor stor det er, og det er dette lite bad og kjøkken og et sovrom, og det er en stue. Er akkurat, og her er du bodd... Jeg er ikke helt sikker på hva det er. 20 kvadrat, 25. Her er du også bodd i 5 år. Ja, så... Og så sier de til deg at du må... De sier det ikke, men jeg har lært å skjønne det, for å si det sånn. Du får ikke noe annet? De har lovt meg, og så står på ventelisten nå i 10 år, så... I 10 år? Ja. I kommune for å få en kommunal bolig? Kommunal bolig har jeg stått på venteliste, ja. De er nede i Kristiansand? Ja. Mhm. Så... Det er jo helt så... forferdelig, da. Velkommen. Jeg har fløte, hvis jeg vil ha noe. Jo, takk. Det. Fløte eller melk? Nei, takk. Jeg skal ikke ha noe oppi. Nå bare... Fløte? Ja. Ja. Og se her, ja. Her har du altså soverommet ditt. Det er jo helt forferdelig at man ikke skal få ha et verdig liv, altså. Ja. Og så har de jo bolig rundt omkring. Nei, jeg slutter å røyke. Jeg har aldri røykt som vanlig. Jeg slutter med alt det andre, eller alt det andre, holdt jeg på å si. Du er veldig flink. Du har ingen rus i det hele tatt. Nei, jeg har holdt meg rusfri nå siden oktober. Nei, november, men unnskyld, november. Du er veldig flink. Tusen hjertelig takk. Så. Men så vil staten tvinge deg til å ta medisin, ja. Giftmedisiner. Det er jo gift. For å si det sånn, jeg har skjønt såpass og spurt såpass mange venner i miljøet at jeg har skjønt det at, nei, det må være grunnen til at jeg ikke får noen kommunalbolig. For de har lovt og lovt og lovt og lovt og lovt, og det har vært ledige flere ganger. Og, ja. Men, nei, de må bygge, og det er ditt og datt, og ja, de må gå til legen og, ja. Men er dette her vanlig at de behandler mennesker på denne måten? Folk som har tidligere gått på rus, eller har rusproblemer? Ja, vanlig og vanlig. Ja, egentlig mer og mer vanlig er det blitt, for å si det sånn, ja. Fordi at flere venner av meg som går i byen uten kommunalbolig, de har blitt lov til å vente i flere og flere år. Og det har bare blitt flere og flere år, og mye mer ventetid etter hvert med årene. Det er helt forferdelig. Det er jo umenneskelig. De har ikke steder å sette folk. Folk kan ikke bo sammen på grunn av... Enten på grunn av dyr de trenger, som ikke de får lov å ha. Røyk er jo også blitt ulovlig, så det er helt, helt på bærtur. Jeg tror det kan ha noe med det å gjøre at du har katt. At de har sagt til meg først, før var det lov å ha dyr og røyking. Mm. Og så ble det slutt på det. Nei, ikke noen dyr, ikke noen røyking. Så det er helt, ja.
vet ikke hva jeg skal si. Det er helt forferdelig. Jeg har jo fire katter da, men likevel jeg har kastrert dem så det er kjert. Men det hjelper ikke det heller. Så. Det er jo veldig mange som har dyr rundt omkring. Men det virker jo som man ikke skal ha dyr lenger nå. Ja, det virker som det er både det streite og andre problemer. Jeg synes det er helt sykt. Jeg klarer ikke å leve uten dyrene mine. Det er mine beste venner og barna mine. Så. Ja. Ja, det blir jo det. Det blir jo en del av deg. Ja, det har alltid vært sånn i mitt liv. For jeg har epilepsi, kraftig epilepsi. Har du det? Ja, derfor velger jeg ikke for barn, og derfor kaller jeg disse for barna mine. Så... Og da skal du ikke få lov til å ha noen gleder i livet. Nei, altså, tydeligvis ikke virkelig. Det er sånn jeg føler det, rett og slett. Ja, ja. Flere andre av mine venner også. Fordi at jeg ville bare si det at det er nesten ingen kontor eller steder, føler jeg der, som man kan stole ordentlig på. For jeg ble sendt på egg når jeg var yngre, og ja, har blitt behandlet som dritt. Der føler jeg. Jeg har klart å rømme derifra, for jeg har satt inn et vindu fire ganger. Og de har blitt så sure på meg nå, og nå vil de ikke ha meg der. Sist gang banket de meg ut. Og så skulle jeg besøke en venn av meg der. Og da fikk jeg bank av to voksne folk som jobber der. Den ene så ut som han bolte. Riktig. Fikk du bank der? Nei, ikke inne, men jeg fikk bank når jeg skulle opp og besøke en venn av meg. Jeg fikk ikke lov å gå inn. Så rømte jeg, og da løp jeg inn i skogen, da ruste jeg meg jo litt da, men da løp jeg inn i skogen og sa jeg ville ta selvmord fordi at jeg ble lei meg. Depressiv, for jeg er litt manisk depressiv også. Og dermed så reit jeg med at kanskje de redder folk som ikke hang seg der ennå, for det har skjedd venner av meg før. Ingen som kom og leter, de ga ikke bry, så de bare sto der. Så, og så ble jeg satt inn i politiet på glasseleien noen dager etterpå. Så får jeg beskjed... Var jeg på glattcella i to netter, tror jeg det var. Fikk jeg beskjed om at... På glattcella? Ja, skulle jeg opp i retten, så fikk jeg beskjed om plutselig en natt etterpå. Ja, du har bitt en politimann i fingeren. Så nå skal du inn og sitte i to uker. Jeg husker ikke en ting av dette her. Så jeg satt i to uker, og det var etter det jeg klarte å slutte og, med stoff nå. Det var det siste som skjedde med meg, så... Er det den behandlingen du har fått? Ja, og så har jeg vært på barnehjem i begynnelsen, men... Før det, hos min mor, så har det vært det beste som finnes i hele verden i livet mitt. Men det var jo frem til jeg var rundt 16, fordi at det var der jeg prøvde stoff. Og så ble jeg sendt på barnehjem, for mamma ville hjelpe meg. Jeg sykehus lovte å hjelpe meg, og barnehjemmet lovte. Jeg fikk ikke lov på barnehjem, fikk jeg ikke lov å gå sammen med de ungene som var yngre meg. Ikke tale om. Jeg ble sendt på rom og ja, holdt nede. Det er jo helt forferdelig. Så barnet har heldigvis lagt ned, men allikevel, jeg synes, når jeg sier at de fleste steder, så tenker jeg sånn, barnehjem, sykehus, ja, hva skal jeg si, NAV, de sier de gjør det beste for oss og vil oss bare det beste, men hva gjør de egentlig i bakgrunnen? Jeg har snakket med så mange venner av meg som har opplevd mye av det samme, lignende. Det er helt, unnskyld, men jeg blir helt, rett og slett, jeg føler meg som en gammel kjæring nå på grunn av dette. Jeg har bare lyst til å dø egentlig mest. Men det er katterne mine som holder meg i livet, og sånne som dere, og ja, de som har noe i høvet sitt igjen, faktisk. Fordi at, men du mener det har vært et kaldt hjelpeapparat? Livet blir bare kaldere og kaldere, og ingen besøker hverandre lenger, merker. Og det gjelder jo streite folk også, men allikevel, jeg synes bare det har vært rent. Jeg kjenner jo datteren hos deg, og hun er heller ikke hatt lett, så skal ikke akkurat si noe så mye om det, men... Ja. Men hvem er det som kommer hit til deg? Er det noen fra disse stedene i NAV, for eksempel? Er det noen som... Nei, det er ingen som kommer her. Jeg har fått litt hjelp. Jeg har fått sånn en gratis tur i dyreparken fra Risk, heter det. Og de har jo hjulpet meg sånn, når jeg har kommet dit. Sånn. Det er ikke det jeg mener, men... Jeg skjønner hva det er. Det er ingen som kommer hit, eller hjelper meg med ny bolig, eller gir meg det jeg egentlig trenger, det et menneske egentlig trenger. Mm. Det er liksom bare å prate med dem og trøste dem og sånn, men det man egentlig trenger... Det er jo ikke noe trøst i det. Nei, ikke sant? Nei. Det du vil ha, det er et ordentlig liv, et verdig liv som gjør deg glad. Ja, ikke sant? Og en ordentlig bolig. Riktig, riktig. Så. Der det ikke lekker fra taket. Ja, og der jeg kan føle meg litt trygg, for jeg strev litt med, for jeg prøvde å ringe, selvfølgelig, men jeg har også blitt
kastet ut på grunn av, og jeg har strevet litt med at jeg kan være litt høyrøst da, for katterne dine av og til, og derfor så har jeg ikke så veldig lyst til å bo under en hybel, liksom, hvis du skjønner sånn. Og jeg skjønner det. Jeg vil bare vise det. Jeg har blitt intervjuet en gang før, vært i avisen her. Akkurat. Hun er byens 100 bostedsløse. En av, ja. 7. februar 2011. Mm. Det var navn. Og så er det... Elisabeth trenger hjelp. Vi ser om han... Og dette er litt grann mer her, altså. Elisabeth trenger hjelp til å klare seg. Og der er også bildet av deg her, ja. I denne hytten her, altså. Det har jeg omøblert litt, men likevel... Det. Og her står det på, hva er det som står med den oversikten? Der er det jo lettest å se da, men her, ja. Hva tenkte du på det som står? Denne uken offentliggjør Kristiansand kommune hvor de ønsker å bosette personer som er vanskelig stilt i forhold til boligmarkedet. Vi har besøkt Elisabeth som er en av de omlag 100 bostedsløse. Helse- og sosialdirektør Lars Dalen sier at de bostedsløse har svært ulik bakgrunn. Han håper kristiansanderne er villige til å akseptere annerledeshet i nærmiljøet. Ja, det, altså står det jo noe som de har skrevet en del da. Jeg vet ikke om du... Jeg kommer til å lese ordentlig. Ja. Så, jeg ville bare vise deg det sånn at... Det er veldig viktig det du viser nå. Takk for det. Og enda så har de ikke gjort noe som helst for deg. Nei, riktig. Så der ser du det. Det jeg mener at de lager sånne ting og prosier, de prøver å hjelpe, men til og med avisen. Og du har ventet altså i 10 år. Til hjelp, sånn som jeg sier. De fleste steder er egentlig ikke... Ingen, folk kan ikke hjelpe hverandre lenger, føler jeg. Jeg er egentlig idiot. Men dette her håper jeg jo selvfølgelig disse som er ansvarlige vil se på nå da. Dette opptaket med deg her. Forteller at du har epilepsi, sa du til meg? Ja, jeg fikk det når jeg var 19 år. Så... Og så havnet du her? Jeg havnet først på Århus Camping. Jeg har jo bodd, skal jeg si, bodd på Nødhjem, jeg har bodd på... Jeg har bodd mest på Eg da, inn og ut, så jeg har bodd, eller ikke bodd, men jeg har vært en del inn og ut der, så har jeg jo bodd på gata ganske mye, hos venner, det har jeg gjort mestparten av det egentlig, det er jo det jeg har gjort egentlig. På gata? Stund. Ja, gata og gata, hos venner, hos friks, når jeg er ute med, eller sånn, men ja, og det var noe av et valg jeg tok selv, fordi at jeg følte ikke at jeg... hadde noe ordentlig, fikk noe ordentlig, og da valgte jeg heller å bo der, og ja. Men hvorfor du sier at du følte at ikke du hadde noe annet valg? Nei, fordi at de ga meg jo aldri noe, de sa bare jeg stod på venteliste, og ja, ingenting skjedde, og det eneste de satt meg på, det var sånne drittsteder som dette, for å si det sånn. Så... jeg ble ganske lei. Jeg savnet. Jeg gikk med et indre savn om et eget sted å bo. Det har gått med i mange, mange år. Og, ja. I 10 år, for å si det sånn, og flere enn det. Men jeg har enda ikke fått noe sted, liksom. Så. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si, men jeg har bodd ganske mye hos venner, ja. Så fortalte du at du hadde bodd på barnehjem. Ja, og etter det så bodde jeg... på noe som heter ungdomshjem, og det var i Søgne. Hvordan var det? Det var greiere nok, mye greiere, og der bodde jeg til jeg var 18. Og da, etter det, så har det vært bare ut og inn og frem og tilbake hos folk mest, sånn... Da hadde... prøvd på hybler, men det har blitt kastet, eller ikke kastet ut, men det har bare ikke gått, rett og slett. Jeg har bare ikke følt meg... jeg har alltid lidd av tvangstanker. Men jeg har alltid klart å styre de opp på en måte, hvis du skjønner den litt. Folk som jeg har møtt mange, jeg har snakket med så mange venner av meg i miljøet, som tar imot medisiner, og jeg har sett på folk som har blitt drukket seg, ja, og metadon og alt det der piller, og det er derfor jeg har sagt til meg selv, nei,
Elisabeth, dette her, sånn vil jeg bli. Og fordi at jeg har lært å se på dem og snakke med dem, og de har støttet meg så mye opp igjennom. Så narkomanene er vennene mine fremdeles, men til en viss grad, ja. Mm. Og kontorer. Jeg stolte på dem, jeg, så godt jeg kunne og hørte og gjorde alt det de sa. Helt til det ikke ble noe. Det ble aldri noe av det de sa. Det ble bare venting, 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 venting. Og det er derfor jeg har blitt helt, ja, hva skal jeg si? Og du har gitt opp? Jeg har gitt opp, rett og slett, ja. For det, men jeg prøver selvfølgelig allikevel, selv om jeg har gitt opp, så prøver jeg. Og hva skal jeg si? Prøver å tenke positivt, og at det kanskje kan skje noe. Det kan kanskje skje noe, men jeg må jo bare ha et håp for å kunne leve videre, hvis du skjønner. Det er derfor, ja. Og i mitt liv så er det sånn som dere, og min mor og katterne som gir meg det håpet, rett og slett. Ja. Og folk som faktisk støtter meg nå, de i miljøet, og ja. Du sier folk som støtter deg, er det venner av deg? Det er mye mer venner. Ja. Familien min. Familien min. De støtter meg ikke. Nei, de må. Eller de støtter meg til en viss grad, men de kontakter meg jo aldri, de besøker meg aldri. Gjør de ikke det, nei? Nei, min mor er det eneste. Hun er veldig grei. Hun er 71 år nå, den 1. mars. Hva tenker du sånn sett ved at familien din... Nei, de ikke, sier jo de vil ha kontakt og sånn, og at vi er gode venner og sånn. Det er ikke det jeg må gjøre, men... Det har alltid vært diskusjoner og frem og tilbake, og min bror sier han vil hjelpe meg, men jeg mener, så plutselig har han ikke tid, for det handler mye å gjøre, og jeg får aldri se de fire tantungene jeg har nesten utenom jula, og selvfølgelig jeg kan ta turen opp, sier de, men de ringer meg jo ikke tilbake, som de skal si, og jeg mener ikke å si noe negativt om de nå, og nå føler jeg gjør det, men, for jeg vil ikke det, men jeg føler bare det at ikke bare min familie, men veldig mange andre familier som jeg har snakket med, og vennene mine, og ut i familien, tremmeningene mine, og i det hele tatt, andre familier som, de holder ikke kontakten lenger. Det er bare blitt et trist og negativt liv, og jeg skjønner ikke dette her, men jeg føler jo det at verden holder på å gå under snart, kanskje. At det er det vi er på vei mot, jeg vet ikke, men det skjer jo noe med jorda også, og jeg vet ikke hva jeg skal si, rett og slett. Det gjør jo det. Det skjer jo mange forandringer i samfunnet. Ja, det er det. Det har de jo gjort på løpende fot de siste årene nå, da. Det blir verre og verre å få hjelp for folk. Men i ditt tilfelle her, så mener jeg jo at du skulle hatt hjelp for lenge, lenge siden. Ja, det er jo det jeg også mener å prøve å si nå. Å få et annet sted. Men jeg mener, ser du noe? Nei. Men du har jo vært sikkert nede på dette kontoret flere ganger etterpå, da, og purret på. Ja, men i begynnelsen var det sånn at, nei, du kommer ikke ofte nok. Så sa jeg, nei, men skal jeg gå og dra til byen hver dag bare fordi at når jeg bor så langt unna, det koster 50 kroner, 30 kroner veien med bussen, og så skjer det ikke noe allikevel. Jeg skjønner, da må jeg forstå at ikke dette her. Og jeg går inn, og jeg har begynt å gå innom, men det skjer jo ikke noe allikevel, selv om jeg går innom. Så egentlig så er det bare lureri, føler jeg. For at de sier du må gå innom oftere, men jeg går innom så ofte jeg begynner, og det er ganske ofte, holdt jeg på å si det her, i forhold til før. Men det skjer jo ikke noe likevel, så det er jo bare noe de sier. Men hvorfor sier de det, at du må komme ofte? Er dette her på boligkontoret? Ja, det er på boligkontoret. Men hva skal du komme ofte for? Nei, det er det jeg heller ikke skjønner. Jeg skjønner det ikke. Er det ikke bare for dem å ringe deg og si at nå har du blitt tillert en lærlig? Jeg må komme der for å, ja, nei, jeg må komme der for å et eller annet, men jeg vet ikke hvorfor. Og hver gang jeg kommer der, så er det liksom bare, nei, det har ikke skjedd noe. Det er liksom ikke noe svar å få heller, så jeg skjønner ikke hvorfor jeg skal komme der, for de sier jo ingenting, de sier bare hei, ja det. Men Elisabeth, etter dette skriveriet her, så var det ingenting som skjedde. Dette, altså, jeg har ikke skjedd, jeg sitter her enda for å si det sånn, så... Det er rett og slett bare et papirstykke med noe svart skrift. Ja, selvfølgelig. Og ikke noe annet. Han som har skrevet det, han prøvde jo å hjelpe meg, han også. Det er ikke det jeg vil ha noe vondt, og han er takknemlig for at han prøvde å hjelpe meg. Selvsagt. Men det bare ligger der, og de, ingenting har skjedd. De ser det jo, de som jobber på kontorene, men visst, de kunne ikke gjøre noe. Nei. Så, du er helt rett. Og da er det jo på tide at de gjør noe, da. Ja, det er det jeg også. Og jeg kjenner jo her også at det er
Det er forholdsvis kald leilighet, altså en kald hytte, selv om ja. Du har på varmeovnen. Og det jo fordi at det der flere skader på den hytta. Jeg har måttet tett igjen, det har begynt å vattne i gulvet. Har du det altså? Se hvor glad den katten i deg, Elisabeth. Ja, hun så skjønn. Hun jo 15 år nesten. Hun det? Ja. 15 år. Nesten, ja. Ja, du kan jo ikke kvitte deg av med en så nydelig katt. Nei. Så snill, det jo som et lite menneskebarn i deg. Det. Og mm. vi har med så bare holde henne sånn, det så ja. Utrolig beskrivelig følelse, god følelse. At, Og jeg skulle jo tro at kommunen skulle ha noen leiligheter så du kan ha disse dyrene dine med. Ja, jeg vet om en venninne med. Hun brant, eller venninne, jeg kjenner i hvert fall. Hun en eldre dame, og hun hadde katter. Hun brant, det var noen som satt fyr, eller leiligheten brant i hvert fall ned. Halvveis, og hun måtte flytte, og de hadde bare nødboliger sånne, i sånne rekkehus, eller sånne, ikke rekkehus, men de der, hva det heter, Barkebyen, ja, i på Lund. Og hun nekta jo å gi opp katterne sine, og de nekta å la henne få lov av katterne. Men hun ga seg ikke, heldigvis, og hun har fått lov å ha de til en viss grad, da. Men ikke fått lov, men jeg mener, hun nekta å gi seg, og heldigvis. Og... Men hun fikk en ny leilighet, altså? Nei, hun bor i Brakkebyen, det sånne små... Ja, hun gjør det, ja. Så det, hun bor der ennå, og katterne fikk hun lov til å ha med seg det. Eller, det var så, hun fikk ikke lov egentlig i begynnelsen, men hun ga seg ikke. Jeg vet ikke hva hun gjorde helt, men det, hun var i hvert fall... Noen av katterne der nå, heldigvis for henne. Men jeg tenker på det, Elisabeth, at det jo veldig mange enskilde mennesker her i landet. Ja. Veldig mange ensomme mennesker. Ikke sant? Som kanskje har mistet sine, eller så har det skjedd noe med barna deres. Eller så har barna mistet kontakt med familien sin. Foreldrene sine som ikke vil oppsøke det, eller ha kontakt med dem. Ja. Eller så er det kanskje unge som kommer fra disse barnevernsinstitusjonene. Og hatt det fryktelig der. Og så ønsker de et dyr, da. Ikke sant? Ja, helt enig. Så. Skal de ikke få lov til å ha et dyr, da? Er det sånn at du må skaffe deg et barn? Det høres jo nesten sånn ut. Men selv det er jo gærent, for da kommer jo barnevernet inn i bildet. Ja, og så er det jo galt. Så egentlig så... Så hva... Hva er riktig? Ja, det er det som er spørsmålet. Riktig. Kjære jenter. Mm. Og jeg vil jo gjerne spørre deg om hva du synes om dette systemet vi lever i, da, Elisabeth. Som er lov til? Ja, og ta til betrakten med barn som skal vokse opp i dette systemet. Jeg synes det helt forferdelig. Mishandling, synes, kaller jeg det. Rett og slett ren mishandling, mener jeg. Fra mitt syn. For det at de skjuler det, ja. De spiller, ja. Men hva det egentlig som skjer? Jeg har et annet utklipp fra avisen jeg kan vise, som en jente, hun hadde barn, ble kastet ut. Har du det her? Ja, hvis du... Kan du skrive av bitte? Ja, det kan jeg gjøre. Ja, men det forskjellig i det hele tatt. Mm. Men hva dette er noe du tatt vare på som handler om systemet, alt dette her? Eller det jo både sånn, og jeg vet ikke helt det, men... Jeg har så mye rart at jeg har en tekstil på dette nå. Barn av rusmødre greier seg bra. Ja. Det kan nok være stemme, det. Med mange. Unikt russenter etableres. Men hvor det er i Kristiansand? Det veldig rart. Her står det veldig mye sånn positivt, ikke sant? Men bolig har den altså ikke. De må da ha bolig. De har boliger, men det er bare de som bruker. De er bare... Bare de som tar imot metadon og killer. Er det virkelig sånn? Altså, du må ta... Du sa noe utenfor. Det er det jeg har spurt mine venner om, og lært meg å forstå at det er det som... At du må ta imot piller for å få hjelp? Eller metadon. Ellers vil de ikke gi deg noe bolig? For å si det sånn, det er sånn jeg har forstått det i mine... Ja, jeg skjønner. På grunn av... Her har du tatt vare på veldig mye. Ja, det er jo... Denne her, det er sånn at
Jeg skulle likt å se gjennom og lese. Ja, men det som vi gjør her, at... Ja, men dette er lang tid tilbake da, eller? Nei, men det er ikke bare om... Dette er ikke bare om... Det jeg prøver å si nå, at dette er ikke bare om hjelp og ikke hjelp. Dette er om alt mulig rart, som jeg føler er verdifullt for mitt liv, hvis du skjønner. Mm. Det kan være alt fra musikkhjelp og på øren hos deg, så... Ja, ja, jeg skjønner. For å... Apropos dette her med medisiner og hjelp. Ja. Det virker som det er sånn over hele linja, at hvis man tar imot medisiner, hvis man for eksempel er manisk depressiv, eller har vært innom psykiatrien, da, eller man har et eller annet problem som man strir med, mm. Og man er uten bolig, for eksempel, så får man hjelp så lenge man tar de medisiner. Ja, for det at da har de litt mer kontroll over oss, på en måte, føler jeg. Dette er en god venn av hverandre til livet sitt, på grunn av stress i livet, og ja, så er det mor siden. Ja, tok sitt liv, Morten tok sitt liv og lukket avdelingen ved Sørlandet sykehus i november 2011. Og det er jo på grunn av ja, mye stress han nå hadde gått gjennom. Og mange av mine venner, han tok jo imot noen medisiner for å få hjelp, men han fikk ikke hjelp. Han fikk ikke noe hjelp. Og han ble bare mer og mer. Man er depressiv. Og det tror jeg er grunnen til at han tok sitt liv. Det var i 2012 siden. 11, ja. Det er jo ikke lenge siden. Nei. Da. Så, og der sitter, det er det moren som... Det er mora som sitter igjen. De er fortvilet, altså. Så. Men tror du at det er veldig mange unge her i Kristiansand som tar livet av seg, på grunn av at ikke de, får, de ikke får noen hjelp? Ja, som har for eksempel flere og flere i hvert fall, ja. Stoffproblemer eller noen andre problemer, psykiske problemer. Veldig mange, ja. Mm. Det tror jeg. For jeg den første jeg møtte, det var jo når jeg var yngre, og det var en venn av meg på egg. Han tok jo livet av seg. Han ga meg en søldring, jeg kjente han ikke, men eller venn av meg, jeg kjente han ikke, jeg møtte han på egg når jeg var på det, ja. Unnskyld, jeg sa seg nå. Hvor gammel var han? Han var på 7-2, og det var åpen. Men allikevel tvang, så... Og jeg møtte ham på veranda når jeg var ute og gikk sammen med dem igjen, og ga meg en søldring, og to dager etterpå hadde han hengt seg i skogen. Så fryktelig. Ja, så har jeg mistet den søldringen på grunn av politiet har herset rundt med meg så mye, og ja, slengt meg både hit og dit, for å si det sånn. Politiet er jo heller ikke noe kaller seg hjelp, men nei. Siste de gjorde med meg, det var å ta meg med ut på utsida. Jeg spurte meg på, og jeg var rolig, for jeg var jo litt hissig før hun reik inn på kontoren, for jeg prøvde å si min mening og stå for mitt, men så var jeg rolig, og men, så kommer politisjefen ned, og så sier han det at, eller det var en venn, ja, sier han, for jeg spurte, for politisjefen har sagt til meg en gang før, at når jeg spurte han, og er det sant at dere ønsker alle å snakke om han egentlig død? Og da var han så hissig og sur. Og da svarte han ja! Og dette er mange år siden. Og det var politisjefen. Han svarte ja på at de ønsket at flere skulle dø? At alle narkomanene egentlig var døde. Det svarte han ja på. Men det er mange år siden. Jeg skjønner det. Så prøvde jeg å gå inn og få han til å innrømme det. Og jeg var rolig da, og jeg spurte fint. Men husk at du har sagt det. Nei, jeg har ikke sagt det. Nei, du vil sikkert ikke innrømme det, sa jeg, men jeg vil bare, kan du ikke være snill og prøve å innrømme det, spurte jeg liksom. Nei. Og da var det liksom, nei, nå har vi fått nok av det, du maser så mye her. Og da bærte de meg ut, to stykker. Bærte deg ut? Bærte meg ut, sånn. Sånn nei. I armene, og så var det liksom, kom, så hadde de, var det to mannfolk, og så hadde de en dame bak. Sånn som jobber i politiet, alle sammen. Og så plutselig så, nok. Må du gå, liksom. Og så først så legger de meg, eller ikke legger meg, jeg skal si, jeg måtte bøye meg, og så fikk jeg lov å reise meg igjen, og så. Når hun damer, så ser de, kikker de bak, ja, nå ser du liksom på oss, på mannfolkene. Så trør de meg på beinet. Trukket den deg på beinet? Ja, nå kommer det jeg går, ja. Og det er politiet, altså. Og det var for å vise seg liksom på hun damer. Men det er jo politivold, da. Ja, riktig, det er det jeg mener, og det er politiet, de bruker jo aldri vold, men...
Altså, meningen skulle jo være at folk blir lykkelig, Elisabeth. Ikke sant? At de blir hjulpet på en ordentlig måte. Eller ta han inn til seg og si han en god klem og si, øy, slapp av, det går bra, det går bra. Sånn skal man hjelpe folk. Ikke å slenge dem på et rom, og da må du ti still. Nei. Nei, og det er jo det de gjør, og det kaller de hjelp. Mm. Nei, nei, nei. Jeg blir helt... Uffa meg. Hva tenker du, altså når vi snakker om behandling? Finner jeg, du noe forresten? Ja. Ja, for det er... Når det gjelder behandling av mennesker som har det vondt, ja. Så kaller jo ikke jeg selv da, den måten folk får hjelp på for behandling. Altså det er jo, det finnes jo noen gode psykologer rundt omkring, men dem er det jo veldig få av. Veldig få. Jeg har gått til en psykolog en gang. Han spurte meg om det samme 4 ganger. Så sa jeg, kaller du dette hjelp? Jeg har gått og vært, jeg trenger hjelp nå. Tid er det egentlig for hjelp? Nei, om et halvt år eller noe sånt nå. Om et halvt år? Eller noe sånt nå. Liksom, så sa jeg, ja, men da er jo jeg bare 10 ganger mer ødelagt, fordi at jeg har jo orket ikke mer. Jeg trenger hjelp nå, sier jeg jo. Da snudde jeg meg bare og gikk, for dette var jo åpne avdeling, men allikevel... Det er den eneste psykologen jeg har gått til etterpå, det så jeg hater psykologer rett og slett for jeg takler det bare. Altså jeg vet jo om en god del unge da, som driver med selvskading, blant annet. Ja, det gjorde jeg jo i begynnelsen. Som forteller meg det at de føler at hver gang de har vært hos psykologen, som spør om akkurat det samme, hvordan går det med deg? La oss gå tilbake i tid. Det er å rippe opp i gamle sår, sier de. Så når de kommer hjem, så føler de at sårene er mye større. De har åpnet sårene deres. Ikke sant? Og hva slags hjelp er det? Mm, for det er jo følelsene som skulle vært behandlet, da. Og ikke fortiden. Hva tenker man egentlig til syvende og sist for dette? Ja, det kan du si. Man kan stille seg spørsmål, hva slags utdannelse? Jeg tror ikke utdannelse hjelper. Jeg tror heller det hjelper å tenke seg om 2 ganger. Mm. Og så... Være bevisst på hva man spør om, og ville folk godt, det er det som hjelper. Å ha det menneskelige instinkt og innsikt i menneskers følelser og behov for å snakke uten følelser. En god klem er 1000 ganger bedre enn masse kontorer og stress og ditt og datt, vi skal hjelpe der og psykologer. Og... En god klem, det er som vi gjør til... Ja, det er det. Men tenker du, altså når du går rundt, altså når du går inn på disse offentlige kontorene, hva slags tanker er det du får da når det gjelder de ansatte som jobber der? Føler du det er kaldt og upersonlig, eller føler du det blir godt tatt imot? De som sitter der, de er greie i kassa. Men på boligkontoret så sier jeg bare hei og hei. Men de andre kontorene, de er greie. Det er 2 kontorer, eller... Ja, de er greie nok, men innerst inne, jeg føler de er greie, men, og jeg behandler de greie, men innerst inne så føler jeg at de er bare noen, ikke noe, men jeg får ikke noe hjelp allikevel, så egentlig så er de noen drittsekker i mine øyne, på grunn av, men de hjelper, så lenge de hjelper meg med småtterier, så kan ikke jeg si noe vondt om de er sånn sett, men jeg får ikke den egentlig hjelp jeg skal, så jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare det, men de smiler og er glad, og jeg prøver å være grei med folk, og det har jeg alltid prøvd, og det er derfor jeg kan ikke si noe. Men selvfølgelig, egentlig er de noen drittsekker, eller de gjør ikke jobben sin, for å si det sånn. Mm. Så jeg vet ikke helt, jeg føler meg egentlig dårlig samtidig som jeg prøver å gjøre mitt beste. Mm. Har du noen oppfordring til de ansatte som jobber på, på dette boligkontoret? Har du noe å si? Rett ut? Kjefter. Gjør jobben deres, rett og slett. Gjør det dere sier dere skal gjøre, og ikke be meg eller andre komme der, og ikke ha noe å si, eller hvor en står på ventelisten. Når en står på ventelisten, kan jeg ikke heller opplyse noe om. Jeg må liksom stresse med å tvinge ned ut av det. Jeg skjønner ikke helt poenget med å love og love og love, og aldri... Hold dere lov, og det er bare skammende, for jeg har dårlig samvittighet, synes jeg. Unnskyld, men jeg mener det sånn, jeg mener det egentlig ikke, jeg vil ikke noe vondt, men så lenge det er oppe, og det er så dumt, så bør dere kunne høre sannheten og innse det. Det er bare det dere trenger å gjøre.
Her har vi altså Vennesla Tidene. Tirsdag 11. desember 2012. Det jo ikke så lenge siden dette her da. Nei, her er det mye rart som står. Vi har stengt flere ganger her, men det ikke kritikk. Det er jo en dårlig ting. Her står det for kritikk for campingdrift. Kjører forbi busstoppet på Vehus. Er det her du bor? Ja, det er det. Så det blir jo ikke så lett for deg da, å komme deg ned der så ofte. Hva tenker du på nå? Ja, komme deg ned på dette boligkontoret så ofte. Nei, det koster i hvert fall fleng. Det koster 30 kroner hver vei, og eller en selv. Det er blitt dyrere enn før, men allikevel. Det koster nesten 50 kroner hver opp og ned, bare for bussturen. Og... Akkurat. Her står det altså... Men det var før jeg fikk uføretrygd, så jeg føler meg litt... Jeg føler at det litt sånn... Hva skal jeg si for noen sannheten? Naboene på Vehustoppen gir kommunelegen det glatte lag i sin manglende oppfølging av Vehustoppen camping. Så han får jo kritikk denne kommunelegen også, da. Jeg tror ikke de klarer å gi positivt. Altså, legen bør jo ha en del å si her hvis dette her er for eksempel helsefarlige hytter å bo i. Men jeg mener, til og med min fastlege har spurt meg om jeg ville ha filler og sånn, men jeg sa nei, og fikk litt sjokk og ble litt, det får si noe spurt om det, men... Hva da, om du ville ha piller? Ja, og det var sånne piller som var i miljøet, men... Så sa jeg bare til å ikke spørre meg om det mer, og... Vi er gode venner, sånn som jeg sa til, og så... Ja. Men hva slags piller er det du snakker om? Valium, Regotril, jeg kan ikke navne på alle disse her. Men... Og det er vel egentlig ikke piller du vil ha? Det er ikke piller jeg vil ha i det hele. Jeg vil ikke ha, jeg er livredd for piller, for å være helt ærlig. Jeg har fått nøye på grunn av... Hva er det du tenker på av behandling, Elisabeth? Altså, jeg vil ikke ha behandling, jeg vil behandle meg selv og... For gode klemmer, som jeg sier, min behandling, det er mine katter, det er de som gir meg behandlingen min, og det er det jeg trenger, og gode venner som dere, og ja, det er det jeg trenger av behandling, og det er det flere folk trenger av behandling, for det er en behandling. Greit nok, noen kanskje trenger sånn behandling, det er det de kan lage sånn og sånn, men å ha noe å gjøre, selvfølgelig, det trenger alle, men jeg mener, ja, nå tenkte jeg kanskje på en annen type behandling enn disse ferdige pillene da, som gjør folk superdeprimerte. Det er jo fullt av bivirkninger i disse pillene. Men det er jo forskjellig fra folk til folk, også, ja. Men allikevel alle piller. Piller, det er piller for alt. Du kan spise piller for mat, i stedet for mat, liksom. Det er det jo reklame på nå. Så piller i det hele tatt, det er bare teitet i mitt hodet at jeg hater å slippe det ordet egentlig. Men denne hytta her, er det jo på tide nå også å få bytta ut med noe annet, da? Ja, jeg prøver jo å ringe på steder nå. Altså, nå står jeg her. Du har på varmeovnen. Ja, jeg har den ikke på fullt nå. Nei da, men det er, du må jo også spare på strøm også, da. Men ja, nei, det gjør jeg ikke her. Så lenge jeg bor og betaler så mye, og har betalt 15.000, så gidder jeg ikke å betale på strøm så lenge jeg bor, spare på strøm så lenge jeg bor her, nei. Du sier 15.000 kroner for hytta, er det det man lager? Det var det det var før, men for ett år siden så flyttet jeg ned til 8.000, tror jeg det var. Ja, det er mindre enn ett år siden, ja, i hvert fall. Hun har tatt 15.000 og... Ja, 15.000 kroner for denne hytta her? Ja, helt sykt, synes jeg. Altså, jeg er helt bombesikker på at de har leiligheter nok igjen nede i Kristiansand, at de har bolig. Ja, de sier bolig. De bygger hele tiden, altså. Hvor ble det av de bygger da, når de sier de bygger? Hvor ble det av disse her? Det er ingen som får noe. Hvem er det du tror får leiligheter? Mest utlendinger og de som går på metadon, rett og slett. Det er de som får det, som jeg har skjønt. Jeg har spurt flere venner med de som har begynt på metadon, og det er de som har fått. Og det er... Sett og hørt, og
skjønt, rett og slett slutt. Men hvorfor skulle de på metadon få? Nei, fordi at da ble de styrt av metaklar, og da har de som gir dem metadonstyring på dem, og da er alt greit. Altså, det er... Det er sånn jeg har skjønt, og de også. Da har de styring på de folkene, og da kan de... Ja, da har de styringer, og det er det de ønsker, tror jeg, rett og slett. Så du mener det at... Her er det snakk om styring for å få leilighet. De skal styre oss. De vil ha kontroll på oss. De skal, vi narkomaner, vi jo bare noen null og niks, vi. Så de som streite, de så perfekte og gode, og derfor skal de styre oss. Sånn har jeg oppfattet det. Og flere av mine venner har oppfattet, nesten alle byer har oppfattet det sånn. Hun er helt ærlig. Til og med Marianne tror jeg, og hun også. Og sånn skal det jo ikke være. Nei, ikke det helt. Altså, da er man jo ikke fri som menneske. Det er det man hvis ikke er, så skal, altså, holde på å kontrollere og styre, altså, så lenge man er med, altså, da kommer jo dette her inn i bildet med å være ettergivende. Tar man de og de pillene, eller tar så og så mange piller, og går man på det og det stoffet, så får man hjelp. Men gjør man ikke det? Men det sier ikke de. Nei. Så står du her og forteller at det du bare ønsker, for du har det bra med disse pusekattene her. Ja, riktig. Det du ønsker, det er rett og slett å ha et hyggelig, trivelig liv. For deg selv i sammen kattepussene dine. Ja, riktig. Uten innblanding fra disse her i det hele tatt. Riktig. For meg så virker du veldig lykkelig. Sammen, jeg er manisk depressiv samtidig som jeg kan være mer lykkelig, selvfølgelig på grunn av at dere kommer, og fordi at jeg prøver å se lys på livet, og... Men egentlig innerst inne så er jeg ganske depressiv, ja. Men jeg går med tvangstanker, og, som jeg har fått opp gjennom alt det der. Men hva slags tvangstanker er det du har? Og det er frem og tilbake veldig mye, så... Men, tvangstanker, det er som jeg kan få. For eksempel på kontoret så kan jeg få tvangstanker om at nei, nå vil de det verste om meg. Det verste, altså når jeg spør, og da, ja, jeg kan ikke forklare, men det er liksom nedover tanker. Jeg tenker det verste, alltid, når jeg går, for jeg føler ikke jeg får noe hjelp, og dermed så blir det til at jeg tenker det verste, for jeg har aldri fått noe ordentlig hjelp. Altså, men Elisabeth, du sier du er manisk depressiv, og så sier du at du har ikke noe diagnose. Nei. Men du sier at du har spurt noen venner. Jeg har spurt, sett, hørt på, lært. Da er du jo ganske psykolog selv, da. Du er jo faktisk talt hjem. Folk sier jeg er smart, selv om jeg ikke føler meg så smart. Ja. Så jeg takker for det. Men for manisk depressiv, jeg vet jo om en del unge, da går du ganske langt ned på bunnen av deg selv. Det har jeg hatt siden jeg var ung. Og så er det mennesker som føler at de har lyst til å ta sitt eget liv, og det vet jeg også. Det er egentlig det jeg går rundt og tenker inn og spinner hele tiden. Men så når jeg får sånne tanker og får sånne skikkelig tvangstanker om det, så begynner jeg å tenke sånn at... Går jeg og katten min en klem, tenker jeg på naturen, sånne som dere som vil hjelpe meg, og unnskyld, så min mor, det er hun jeg lever for, egentlig. Min mor, katten min og naturen, det er det jeg lever for. Det er derfor jeg klarer å holde meg oppe, og ja, og så tenker jeg på at, sånn som datteren av Hussi, at hun har klart å bli så fin, det gir meg positivitet i livet, sånn at jeg klarer, slipper å tenke så mye manisk depressiv, men når jeg kommer med feil folk, og jeg sitter for mye, ikke alene, men hva skal jeg si, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare, jeg går ut for feil kontor og feil... Det blir for mye, depresjon, så da blir det helt... Da går jeg rett ned, og da kan det finnes for selvmordstanker, men da, det er da jeg må prøve å snakke med... Men hva gjør du da? Da har du... Da finner du på noe, da? Jeg prøver å tenke... Ja, jeg prøver å finne ut av det selv med å enten katten min ringe til min mor, eller... Har du noe råd, når vi står her, har du noe råd til andre unge? Ja, det var det jeg prøvde å tenke på nå. For nå tenkte jeg at du har så mye fornuftig å fortelle. Jeg vet ikke, noe råd. Gå og legg deg og slapp av litt. Gi de du er, hvis du har noen dyr, en god klem, og... Tenk på at
prøv å tenke positivt. Ja, ikke bare positivt, så det er ikke alle som klarer det, men tenk det at tenk på alt det naturen egentlig gir det. Prøv å tenke det. Jeg har sett så mye og opplevd så mye mer i naturen at og penger, det er bare dritt. Det er det eneste jeg kan si. Penger, jeg er avhengig, ja, litt, men det er bare dritt. Ja. Det er det jeg mener, at ta vare på de gode og prøv å tenke på de hvis du er for. Eller hvis ikke det hjelper, så prøv å legge det og sove, prøv å. Men å røyke hasj eller bruke stoff, det har jeg skjønt selv, eller lært selv at jeg trodde det hjalp, men det gjorde meg egentlig bare verre og fikk gjort tankene mine verre, så jeg er glad for at jeg klarte å slutte. Og ja, det beste i livet er barn og dyr og naturen og foreldre og de som tar vare på hverandre. Det er jo det da, de burde ha. Jeg vet om flere unge som har lyst til å skaffe seg en hund, men de får ikke lov til å ha disse hundene. Det er helt sykt. Og det er jo gjennom sånne bofellesskap, eller sånne boliger som psykiatri i samarbeide NAV disponerer da, eller til, lar de få disponere. Og jeg har til og med hørt når du sier det, at på gamlehjem, det er mange folk som føler seg ensomme alene, og så hørte jeg at de fikk lov å ha besøk av dyr, og, sånn, og de ble så, det ga de så mye. De galt, det har jeg også hørt. Så, at de blir glade, for det er rett og slett tilfredsstillelse i å klappe dyr, altså. Ja, og bare å stimulere det. Se på hvor mye dyr, se på det skjønne vesen her, det er helt utrolig. Og de er så takknemlige for å ha oss. Bare tenk om vi, tenk at, da må jo vi være gode for noe, og da fortjener vi å leve på grunn av at vi gir faktisk noe noe godt. Ja, det er sant. Sånn, de er så glade, altså, de er så takknemlige for at vi, alt det vi, de får av oss. Den er. Og det er det jeg tenker på. Ja, den var jo veldig glad i deg, den, ja, hun er, den pusekatten der, sånn som den la seg opp. Hun er adoptert, men allikevel, akkurat hun er 15 år selv, men allikevel jeg har. Hvor lenge har du hatt den katten der, Elisabeth? 3 år, kanskje. Rundt 3 år, ja. Hun vil ha trøst, altså. Ja, se på den. Ja, grunnen til at hun gjør det, for hun er gammel og tynn, det er jo just for at hun har med kur og sånn. Så. Men det er noe i det siste. Hun har begynt å legge seg ned, og begynt å male hver gang jeg tar opp. Og det er så godt og en god følelse at. Jeg vil jo spørre deg da, Elisabeth. Sånn generelt, hva tenker du om livet ditt nå videre fremover? Jeg prøver å tenke bare positivt. Og jeg prøver å tenke det at jeg klarer å ringe selv og gjøre sånn, og jeg gjør det. Men det største ønsket du har, det er å få deg en leilighet. Som er koselig. Ja, som er beboelig i hvert fall i forhold til dette her. Veggen buler ut der også, som du kanskje ser. Og, det er så råttent her at det er ikke så lett å se sånn. For det ser egentlig ganske fint ut, men når den først og fremst går til verk, så. Ja, jeg skjønner. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Det er så mange som har klagd på denne boligen her at. Det er helt forferdelig for å si det sånn. Har du noe å si til myndighetene når det gjelder dette med bosituasjonen for mange? Ja, gjør noe med det. Begynn i hvert fall hvis du virkelig kan, og hvis du virkelig er glad i oss, som du sier. Og bryr deg, som du sier. For hvis ikke, så. Jeg har mistet tro på det, unnskyld. Men. Du har mistet tro på myndighetene? Ja, dessverre. Så ille kan det gå. Så hvis du ønsker det mot folk og ønsker å bli tråkket ned på, så vær så god og fortsett. Det er alt jeg kan si, men. Men dette var jo veldig fint. Takk for det. Fint å få besøk. Ja, veldig fint for at du kom. Tusen hjertelig takk. Det var kjempefint. Tusen hjertelig takk. Og så holder vi kontakten. Ja, det må vi gjøre. Ja, tusen takk.
Unnskyld alt rotet her, men... Det behøver de på innskyld, altså. Det er forsiktig. Ikke så rotet de hjemme hos meg, Janne, kommer. Her er bare helt på plass. Det har ikke noe plass å sette, du sa ikke på fantaplasterne. Det er at det er langt fra byen, altså. Ja. Blir det bare sånn. Men det var veldig, veldig fint å høre alt det du fortalte nå. Fordi at det kan hjelpe mange, mange unge mennesker der ute. Ja, men tusen hjertelig takk. Og du fortjener, og du fortjener det beste også, ja, Elisabeth. Ja, og det og andre også. Det gjør det, håper, alle. Ja, og jeg håper alle, ikke sant? Og jeg håper alle, jeg håper det kan hjelpe noen. Jeg håper det. For jeg ser hvordan det går frem, og jeg skjønner det. Og sånn skal det være for alle. Det burde være flere sånne som det. Så det vi må tenke på, det er at de som sitter på kontorene, de må ta ansvar. De må skjerpe seg. Og så må de skjønne at det er mennesker de jobber med. Det er mennesker. De har like mye liv. De, ja. De som det, eller vi som det de har. De burde tenke seg om, hva gjør vi feil? Og så må de tenke på det at de kanskje har unge i sin egen familie. Hva gjør vi? Som står der og plutselig befinner seg i livskriser eller dårlig bosituasjon. Og så da kommer de til å angre. Ikke sant? Tenk deg om. Det er alt vi ber deg om, egentlig. Så, og vi vil da ikke noe vondt, men tenk deg om, ja. Det er det jeg sier. Helt riktig det du sier. Kalt.